Alright, så hei så mange, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake med Zoon noen gang, eller dagens episode i uka her av Zoon er tilbake. Så det superfett, i dag så har jeg et ganske interessant tema å snakke om egentlig. Jeg skal bare finne den her skeletten den som er en eller annen posten her. Skal jeg gjøre fra høren her, jeg tror ikke det er skeletten der. Men jeg hører at det er et eller annet som er rundt her sånn noe. Kan godt være at jeg bare hører... Nei, jeg hørte skrevet, så jeg gjorde det. Det er en rundt her. Men uansett, la oss ikke bry oss så veldig mye om det nå. I episoden her så har jeg en del... Eller har... Oi, hva skjer nå? Jeg har en liten ting å snakke om. Snakk om, er det vel. Har en del å snakke om. Så det tror jeg kommer bli veldig interessant å i hvert fall høre på. By the way, jeg liker ikke det nye lys-setupet. Jeg har bare på mine vanlige lys, og et studielys som står langt i bakgrunnen, som bare lyser rett opp. Så jeg prøver det ut, så jeg er veldig spent på å se hvordan resultatet blir. Men jeg synes ikke kan søve, så det er litt nødt til å gjøre. Men ja, ok. Uansett, tilbake til tema, folkens. For nå gjelder jeg på å glemme. Skal vi se her nå, Grubble, Stone, Cobblestone, Andesite, Starback, den. Ok, ok. Yes. Fordi at jeg har kommet til et punkt her på zonen at, ettersett at nå sier jeg stopp. Oi, shit, se her. Oh. Ja, men uansett, nå sier jeg stopp. Jeg har ikke noe lenger så veldig mye kreativitet. De lenger til å... finne ut på hva jeg ønsker å gjøre på Zoom lenger. Det er vel, jeg har vel litt mye inspirasjon til å lage Zoom-videoer. Oi, shit, oi. Hallo du, kompis. Så, det er vel selvfølgelig sånn at det ikke blir noen Zoom-videoer. Jeg har ikke tenkt å slutte på Zoom. Overhovedet ikke, for dem som i alle fall har den tanken. Om kanskje at det er sant å slutte, men det kommer ikke til å gjøre. Overhovedet ikke. Ingen planer om det, så no worries for dem som tenkte den tanken der. Men jeg har veldig lyst å gjøre sånn som Mr. Captain, Valde og så videre har gjort. Og flytte ut og finne seg en ny plass å bo på zonen. For da, rett og slett, for da får jeg mer ting å gjøre. Og dere får mer underholdning. Jeg kan lage 2 videoer i uka av zonen hvis dere ønsker det. Men det er veldig viktig for meg å få høre på hva din mening er. Det er det jeg skal frem til. Hva er din mening, og hva tenker du om jeg skal flytte ut eller ikke? Står jeg her, skal jeg være her, så blir det resultatet at vi fortsetter på å utvide den farmen her, en eller annen plassen. Jeg fortsetter på å gjøre ferdig hula her. Det skal egentlig bli et sånt hemmelig laboratorium, og så fortsetter jeg her, basically. Og så etter det så har jeg ingen anelse på hva jeg skal gjøre. Da sier jeg for slutt. Eller stopp. Så, men så tar vi og ser på fordelene med å flytte ut. For da har jeg en ny fresh start. Jeg tenker å kaste absolutt alt bort av mineraler og ressurser. Og starte completely rett. Altså på nytt. Jeg tenker å kjøre opp en vanilla zone 2.5. Bare for å få alt som en fresh start, få masse mer underholdning. Vi skal selvfølgelig være i byen her, og er det et eller annet nødting vi trenger, så er det jo selvfølgelig i hovedkvarteret her vi har, og ja, så det er basically det. Jeg har nå satt opp den her, det går bra. Jeg hørte at det var en sånn uheld med kattekryp og quality muffin. Hørte jeg, det var, ja, det skal jeg si, har han egentlig fikset alt sammen, eller? Har han gjort det? Ja, han har det. Ja, men det er jo bra, for jeg har hørt at det var noen skikkelig konflikt der, hva hørte jeg? Det var ikke så veldig bra, men hva er det her for noe? Kattegryp, søpotet. Ok, ja. Se her for eksempel, kattegryp. En genial og finsom fyr. Han finner på mye rart og mye kult. Men derimot, jeg tenker litt mer på litt sånn design og sånn, det kanskje jeg tenker alt for mye på da. Jeg har lyst til å bare, hvis vi flytter ut, så har jeg egentlig bare lyst til å slå meg løs med en gang og bare... Do what I want, og sett om det ser bra ut, eller sett om det ser stygt ut, rett og slett. Jeg vil bare slå meg ut, rett og slett, og bare ikke bry meg så veldig mye. Altså, jeg tenkte at jeg har lyst til å bygge fine ting, men jeg har lyst til å bare liksom bygge ting for å bare bygge det liksom. Bare ikke for å tenke at det her skal bli det fineste huset på zonen, fineste, ja,
Dere sikkert skjønner det. Men jeg litt mer spent på hva som skjer her egentlig, for her ser du som huset til Truls er bort. Huset til Truls er bort. Jeg får mesteparten av det og replacea med en etter annet farm. Som jeg replacea med noen farmgreier. Ok, har han fortsatt nedgangen heller? Det har han. Og han, se her vet du, Truls, han er en skikkelig genial mann. Du ser nå, snowfarm, mushroomfarm. Han har så mye rart, han har så mye kule ting. Headshots. Mobfarm, han har, se her, han har så mye stille som han skulle ha gjort liksom. Jeg har lyst til å gjøre det her jeg også. Jeg har lyst til å, her er noen treeform her på gang. Jeg har lyst til å lage meg en gruve jeg også. En svær base undergrunn som jeg har laget her. Utrolig stilig. Jeg digger kombinasjonen av clay og stonebricks øra. Det er, det er der liksom. Det er supert. Men det var litt spennende, oi sånn. Men det var litt spennende å se hva han har gjort. Her ser jeg også han har laget seg sånn slime farm. Så det er stille. Beklager veldig mye for at det ikke har vært, blir så veldig lang video. Jeg filmet nå i 6 minutter liksom, men det eneste jeg har lyst på å ha fra dere er en kommentar om ønsker dere i svarte, ser dere for noe? Hva ender med nå? Jeg vil egentlig ha et svar fra dere om ønsker dere at jeg skal flytte ut på zonen, lage 2 videoer i uka i stedet for 1. Få en fresh start. Do whatever I want. Rett og slett. For eksempel å høre veldig mye mer på dere ønsker jeg gjøre også. Det kan bli mye lettere siden at det er veldig trangt at vi kan til dyp. Det er veldig trangt på det her. Det er tydeligvis en plass jeg ikke kan bygge og rett og slett med. Så ja. Det er masse ting jeg ikke kan få gjort som jeg har veldig lyst å gjøre og utvide. Helt kjatt, vært en veldig fin by. Det ble det, veldig, veldig fin. Jeg elsker designet på husene her, det synes jeg er favorittstilen min. Sammen med slottet eller tårnet her, og det var et virkelig intensivt tårn som jeg koser meg med å bygge i singleplayer-verdenen. Jeg tror jeg har bygd sånn 5, 6, 7, 8 forskjellige tårn som hadde forskjellige, hva heter det, pattern. Så, nei, men yes, vet du, jeg må si tusen takk for å begynne her. Du trenger ikke å slegge en like hvis du ikke likte den, eller hvis du, hva var det tydelig hvis du kunne gjort det, for eksempel. Du trenger ikke å gjøre det med en kort video hvor jeg egentlig bare vil ha din stemme, basically. Så, men for all del, jeg trykker på tommel opp, gjerne ta oss og kommentere, gjerne ta oss og abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Så, får jeg nok kommentarer og nok avgjørelser for dere, så tar jeg og stepper opp med 2 zone-videoer neste uke i vinterferien, så dere har noe skikkelig kosong med. Og de videoene skal være lang. Ok? Deal? Ha bra.